Jeg har ikke øye på de. De er inne i det røde. Med blått tak. Ok. I hvert fall en av de så jeg. Ser du bilen? Ja, den er bak det hvite. Med rødt tak. Det løper en ut der nå. Han løper på baksiden av det røde. De stikker nå. En lukker døra i det røde huset. Tror de slåss mot noen. Ja. Det er dere som skyder. Ja, jeg skjøt. Traff han i hauget. Jeg ser bilen. Skal vi punktere bilen? Nå. Jeg vet ikke. Sennelig ikke. De er jævla redde for oss, disse her. Jeg krysser veien. Jeg ser de i det hvite, i hvite huset. De skyter mot meg. Ja. Traffa. Den ligger oppe igjen på vaga, så det er i det hvite. Knocka igjen, i det røde huset. Nice. Men jeg tror det er noen high ground bak det, eller noe sånt. Ja, skyter noen på high ground. Det er en bil der oppe også nå, kjører. Løper mod. De skyter på meg. Tapp den et par ganger. Så kjør på det. Fortsetter du å dekke litt? Ja, ja. Så bare... Jeg tror det er to i det røde huset, for nå var det en som jeg så høye på. Så jeg tror det er to i den hvite og to i det røde. Ja, jeg tror du har rett. Mener jeg ble skutt på fra det røde. Giver granater på vandene. Oi. Jeg ble headshotet med ABM. Oi da. Det tror jeg er på toppen av heia. Ja. Kom mot deg. Småker deg. Oi. Skyter de på deg? Ja, du har klart på vann. Oi, oi, oi. Det er ingen på vann som skyter. Nei, de er i vinduene da. Ah, ok. Kom mot deg nå. Har du noen sjanser til sammen? Ja, jeg løper. Satt på å ikke bli headshotet her også. Au. Nei, jeg... Det kommer en buggy her. Nei, jeg lurte. Det er folk rett med meg. De har kjørt inn i garasjen her. Det er noen i huset rett på siden av meg. Jeg er mer bekymret for denne AVM-en nå. Ja. Var det ikke en oppe i heia da? Jo, jeg ser han. Traff han. Nokka han. Han blir resta nå. Det kommer en mot deg, Christian. Hvor er han er nokka nå? Der. Nokka inn! Han er bak fett på i kjekten her, hva faen er det nå? Fett på i kjekten.
Jeg tror han kryper mot deg, Kristian. Ho kills. Nå døde han. Det var en av de som har VM. Det kan jo hende første øl nå. Det kan jo være han som var med Kristian også. Fikk det. Kristian har ikke vært ut av det. Nice. Skal jeg spørre? Skal jeg se. Pass det. Det er noe hos meg. Ja. Ta heller ut han som skyld på og skyld på dette. Ja. Han står på hjørnet her på det røde bygget. Husk om noe der har øyer på han. Og han andre herren her. Går på hverandre noen sikt mot Toads, Kristian. Nei, faen. Ok, han... Litt lenger ned, han... venstre med byggene her. SQS. Litt etter venstre der, så har du han. Ja, det er venstre. Der. Nice! Jeg løper på. Ingen har begynt. Ah, oh, fuck. Å, det er ikke litt over. Må det gå, altså. Du fant ikke de med AVM-en der inne? Nei. Jeg skal svare. Jeg var på heia, men jeg lurer på om det kan ha vært den første du lukket der oppe, Bones. Ja, men de ble jo resset. Da ble han resset, ja, ok. Ja, så jeg luta begge de, og det var SKS. Fikk du kill på han ene som du skjøt på, Kristian, som er her? Nei, han har blitt resset. Ok, men da er det fire stykker her i hvert fall. Jeg så to i de der... Kom med bug i det første bygget her. Faen er innenfor meg. Og så er det to med det røde huset, så jeg i hvert fall. Det er andre tasje. Fikk killet. Ok. Oi, var det speed hacking da? Tok jeg det. Er de i det røde huset? Ja, det er to i det røde huset og det lave huset. Det er det med garasjen. Ok. Det er også to stykker. Jeg så noe kjørt buggy. Eller det kan være én. Det kan være én. Men... Så det er en som er knocka i det røde huset? Ja. Men han ble resten av tippet, for det var jo to stykker som stod rundt der. Nei, du fikk kill på den ene, gjorde du ikke det? Jeg løper litt mer high ground for å se om det er folk der. Ja, jeg tror det er folk high ground her. Jeg synes jeg har hørt noen skudd der oppe. Nå er de på utsida. Nei, faen. The fuck? Ok, og så klart han har treffet meg sånn. Flaks. Eller shit. Det er til en i den der, rundt den bua der nå. Det er folk high ground her. Ja, det får ikke resa. Løvla, din jævla satan! Hvor er de? På meg, eller på... med husene. Kan ikke se de her i på. Åh, han er rett til høyre, ser du han? Thank you. You're welcome! Vi løper! Knocka han ene, kill! Nice! Det var de. Okay. Er begge døde, ja? Ja, begge døde. Nice. Boost opp nå, da. Hvor er luter de? Eller jeg luter de, jeg må ha meds. Jeg har ikke noe med. Jeg har 6 first aid. Ok, da er det vel egentlig ingenting jeg trenger. Og så har han suppressorer her. Han dropper to første. Eller skal jeg droppe flere? Nei, det holder med massevis. Kan du droppe dette med også? Jeg dropper etter, ja.
Jeg ser folk rett foran oss, 285. De er her med trøye. Ja. Hei. Hei, god natt. Hei, god natt. Hva var det? Ah, bons. Jeg går opp til treet. Han er bak treet. Kill. Jeg tror det er en til høyre for deg, Tord, men det er ikke så langt til høyre, mer venstre. Og det er gran tre der, helt igjen av ringen, best. Og der oppe, ja. Jeg synes det er så en snig som bak tre der. Vi må passe på litt venstre. Det skal ikke mye tøffere når hun klarer å snige seg opp. Det er en igjen. Ja, da er det jo... Det er det. Da er det jo bare... Skal se... Har han granaten her? Nei. Han har vesten også. Ta hjelm, Toad. Ja. Så ser jeg. Ja, har ikke mye til vest. Nei, gang. Ja. Nei. Det er ikke noe mer å hente hos han. Åh, vi kan bare vente her. Vi bare venter. Jeg bare legger meg litt ned på siden her. Ja. Var det noen granater på han? Nei. Nei. Jeg har bare smoke. Så. Skal han dø til ringen da, det er jo også en mulighet. Jeg ser han, rett foran meg. Er noe. Nice. Nice. Er det din ord i dag, Christian? Ah, jeg liker det. Første jeg har vært med på. Ja, men den der første hadde vi jo duo på, hadde vi ikke det?